Oslo Vartlag. Ja. Vi er Birkebeinere. Du må bli med oss. Kong Håkon er død. Snart vil kirken have magten i hele Norges rige. Håkon har efterladt sig en søn. I dag en uskyldig knægt. I morgen vores mægtigste fjende. Og bring mig drengens hoved. Nå er drengen gemt. Vi tar vare på ham. Du har mitt ord. Maglerne kommer. Få kongsfellen vekk herfra. Vi må finne ny! Hei, god dag. Hei. Hei. Ja. Vi er bønder. Vi er ikke krigere. Men vi kjemper for det vi er glad i. For familiene våre, for at de skal overleve. Ekte Birkebein. Angrip! Er du klar? Nei. Hvis jeg dør, så dreper jeg deg.